Ja, velkommen til første forelesning i IB 115, serverdrift. Det er et kurs som jeg brenner for. Jeg begynte på Universitetet i Bergen i 93. Og der hadde de Solarix Unix, og så hadde de HP Unix, og etter hvert så ble det Linux. Og i det kurset her så skal vi altså bruke Linux som et eksempel på et operativsystem for drift av servere. Vi kunne brukt Windows Server. Fra 2008 og utover så er det et veldig bra produkt. Men det kan dere ta sertifisering på, eller ta nettkurs på Høgskolen i Sør-Trøndelag, men det er alt for få som snakker om Linux og de åpne løsningene som er der ute. Og det er jobb å få i det her også, både i Molde og i Norge og i verden. Og det dere skal lære i tillegg til å bli kjent med Linux, som vi bruker lite tid på egentlig, det er de tjenestene som dere bruker hele tiden. Alle de tjenestene som vi tar for gitt, de skal vi lære å sette opp, konfigurere sånn som vi vil at de skal fungere, og vi skal lære å feilsøke. Og derfor så kaller jeg det altså et knotekurs. I dag skal vi bare komme i gang og passe på at dere vet hva dere skal gjøre, og så begynner vi ordentlig neste uke. Ja. Skal vi ta det kjedelige først? Ja, vi tar det kjedelige først, så er vi ferdig med det. Det er et fronterom. Noen av dere har vært sikkert inne og sett på det. Det ser omtrent sånn ut for dere også. Det bruker vi til innleveringer og obligatoriske oppgaver. De må inn der. Innen gitte frister. Blir dere syk eller reiser bort og så videre, så spør dere på forhånd om utsettelse, ikke to dager etterpå. Så har jeg sagt det en gang for alle. Ellers så er resten av de tingene her, de flotte ikonene og sånn som vi har fått på den nye fronteren vår, det er lenker til et åpent nettsted som ligger utenfor fronter. Men dere kan gå via fronter, eller dere kan gå via det andre systemet. Det går akkurat for det samme. Det andre systemet det ligger på kursinfo, der sikkert Kai Olsen har sitt også. Men som sagt, det går for det samme hvilken vei du går. Det eneste jeg krever er at innleveringene skjer i fronter. Nedover her så ligger forelesningene ute. For eksempel her. Og da er det sånn at jeg oppdaterer like før forelesninga. Noen ganger, sånn som i dag, så var det 20 minutter før forelesning. Andre ganger så er det et par timer før forelesning. Så går jeg gjennom og sjekker at ting er i orden og legger ut den siste utgaven. Så det som ligger her for forelesning 2 og nedover, det er fjorårets forelesninger. Og de er omtrent sånn som jeg kommer til å gi det nå. Men jeg gjør alltid noen små forbedringer og tar bort ting og legger til. Men for de som er veldig ivrige, så går det an å bla videre her. Så det ligger nå i hvert fall ute. Så har vi en plan som ser omtrent sånn ut. Og den viser de forskjellige tingene vi skal igjennom. Vi pleier å følge den sånn omtrent. Det er ikke så nøye. Vi følger læreboka sekvensielt, med et lite unntak, så det går veldig bra. I uke 41 så var det i utgangspunktet planlagt at dere skulle ha leseuke, men nå kan tenke seg at det blir uke 42. Men det kommer vi tilbake til. Det betyr bare at jeg er bortreist en av de to ukene. Pensum, det glemte jeg å ta med læreboka, men du kan jo løfte den opp. Jeg synes jeg ser læreboka der. Sånn ser den ut. Den er på norsk. Det er en god lærebok, men den er litt utdatert. Og jeg har en avtale med forlaget om å skrive en ny utgave, men det rakker jeg heller ikke. Så sånn er nå livet. Men vi skal klare å leve med den der, selv om den er litt utdatert. I tillegg til pensum, så er det selvfølgelig vanvittig mye stoff om det her på nettet. Med en gang dere kjører dere fast, så er det selvfølgelig greit å lese i læreboka, men dere må gå ut og leite. Og jeg har jo gjort det her før, så man kan selvfølgelig lese på Wikipedia og sånne ting, og man må google, og i tillegg så har jeg prøvd å samle noen ting som historisk dere har slitt med.
Så hvis man går inn på de her lenkene på den tjenesten som heter Digo, som er et alternativ til Delicious for de som driver og samler på lenker, noen av oss gjør det, så ligger det 32, står det nå. Ikke så veldig mye, men det ligger en ting som jeg la til nå i dag for dere. Og det er veldig, veldig viktig. EdX har dere kanskje hørt om. Det er en av de her store mukene borte i USA, hvor det går gratis kurs. Et av de kursene som går, er nettopp Introduction to Linux. Og i det kurset her som dere tar nå, så har ikke jeg tid til å gå gjennom Linux. Dere lærer nok til å bruke kommandolinja, som er skremmende nok for mange. Men alt det andre, det har ikke jeg tid til å ta. Men det kurset der, det ligger ute, helt ferskt. De åpnet det 1. august. De regner ca. 40 timer for å gå gjennom hele. Jeg tror kanskje dere kan bruke litt mindre. Men det er, ikke sant, hvis dere føler at dere får lære for lite nå den første uka, med obligatorisk oppgave 1, følg det kurset der. Og det kan du ta akkurat sånn som du vil, og hvis du har lyst så kan du betale og få diplom og alt mulig. Det er helt, helt supert. Ja. Tidligere eksamener, kjedelige ting for de som, eller, det er jo spennende da. Noen liker jo å planlegge veldig lang tid i forveien, og det kan kanskje være lurt. Så hvis dere klikker inn på den som var nå for et år siden, så vil dere se litt hva jeg fokuserer på. Og da kan jeg bare avsløre med en gang, og det forteller litt om kursets innhold. Dere må kunne teorien, altså dere må kunne hvordan ting fungerer. Ikke bare hvordan dere knoter det til på serveren, men rett og slett, hvordan fungerer HTTP? Hvordan feilsøker vi de? Hva betyr de forskjellige meldingene? Hvordan snakker klienten med tjeneren? Og det her er innmari artig å kunne, for da skjønner du hvorfor ting ikke fungerer. Når alle andre sitter der og bare irriterer seg og ikke skjønner noe, så sitter dere der og vet hva som foregår. Og det er gøy. Det andre vi skal kunne, det er scripting. Altså bash, som det heter. Det betyr rett og slett å automatisere det dere gjør på kommandolinja. Og det er ikke vanskelig. Det er rett og slett bare å samle en hel haug med kommandoer sammen. Men det er en viktig ferdighet. Så det har vi også på eksamen. Og så er det en slags test av det praktiske dere har lært. Og det er vanskelig å gi dere en server på eksamen, så det blir på en måte, fortell hvordan dere ville ha løst det her hvis dere hadde hatt en server tilgjengelig. Så tre komponenter. Teori og praksis, pluss scripting. Så det er programmering i det kurset her også. Det vil dere oppdage. Når det gjelder å kommunisere med dere, så liker jeg å nå dere fort. Hvis jeg legger ut en melding på fronter, så er det noen som ikke leser det før jul. Hvis jeg sender dere en e-post på student-e-posten, så er det ingen som leser det før i oktober. Men jeg håper alle sammen er på Facebook. Er det noen jeg ikke kan nå på Facebook? Det var ingen armer oppe. Da har vi en lukka gruppe her. Og grunnen til at jeg kjører lukka, det er fordi at jeg liker ikke at alle her aktiviteten på høyskolen skal vises på min tidslinje. Og det tror jeg dere tenker også. Når dere stiller et eller annet spørsmål om hvordan dere rekonfigurerer Apache, så er det ikke sånn at vennene deres trenger å vite om det. Så derfor er den gruppa lukka. Så hvis dere ikke er medlem der allerede, så gjør dere det i pausen eller i kveld. Det er viktig, for der kommer jeg til å drive og gi små tips. Altså det er den enkleste måten å nå dere på. Da, hvis alle sammen er der, så bruker jeg det. Da får dere med en gang. Og det er veldig hyggelig hvis dere stiller spørsmål, og ingen spørsmål er dumme. Og det jeg bare vet er at det er alltid en håndfull som har de samme spørsmålene, så er det da hvem som tør å stille spørsmålene først. Og jo lengre eller kortere vi slipper å vente på førstemann, jo bedre. For vi skal ikke kaste bort tiden vår i det kurset her, selv om det er et knotekurs. Ja, da har vi tatt det praktiske. Spørgsmål til det? Ja, 5.
obligatoriske oppgaver blir det i løpet av semesteret, sånn jevnt spredt utover. Den første er den hvor dere skal bare øve på å bruke kommandolinja. Noen sliter med den, noen synes det er greit. Og så er det 3-4 konfigurasjonsoppgaver, og så er det en skriptingsoppgave til slutt, hvis vi rekker. Men sånn cirka 5, kanskje 6 oppgaver i løpet av semesteret. Så litt roligere enn det er i programmeringskurset, men samtidig så skal dere jo gjøre alt det her, så det blir hektisk nok. Det er fulltidsjobb å være student. Ja. Så da har jeg prøvd liksom å ta det kjedelige praktiske, så nå skal jeg gjenta litt av det vi faktisk skal gjøre. Det som jeg liker med det kurset her, det er at vi nok en gang kan få datamaskiner til å gjøre det vi vil. Det er det som er så kjekt med programmering, det er at du kan sette deg ned og få de her datamaskinene til å gjøre det du har lyst til. Og i det tilfellet her så skal vi også få en datamaskin til å oppføre seg som en tjener eller server, og den skal tilby de tjenestene som vi er vant til. Og da er det web, og det er e-post, og det er navneoppslag, altså navnetjeneste. Så er det forskjellige former for fildeling, og der skal vi se på FTP, som er en gammel versjon, men vi skal også se på skylagring eller fildeling, eller hva vi kaller det. Vi skal altså sette opp vår egen Dropbox, men med noe som heter OwnCloud i stedet for. Alle de tingene vi bruker i det kurset er selvfølgelig åpen og gratis programvare, som betyr at vi for det første ikke betaler noe for den, for det andre så kan vi forbedre den og endre den akkurat sånn som vi vil. Og det er helt supert. Det er en viktig egenskap med det her, og det er veldig, veldig mye brukt. Jeg er ikke så veldig opptatt av denne kampen mellom Windows og Linux. Man bruker det som er bra, men bare sånn for at vi skal bare påpeke med en gang at Linux ikke er noe leketøy, så vet du at alle de her Android-telefonene, de kjører med Linux i bunnen. Nesten alle de her ruterne som dere har stående rundt i hus og hybler og sånn, de kjører Linux i bunnen. Google og Amazon sine tjenester, altså de skylagringstjenestene, kjører Linux i bunnen. Facebook kjører Linux i bunnen. Alle de her store driver og kjører det. Hostingfirma her i byen kjører Linux i bunnen. Og selvfølgelig så er det en himla mange som kjører Windows også. Men poenget er bare at Linux er ikke et leketøy. Det er et profesjonelt verktøy for de som trenger noe som er kanskje yter enda litt bedre, og som har en god pris. At det er gratis, det er det jo ikke reelt sett, for at du må kanskje ha en konsulent for å gjøre det hvis ikke du kan det selv og så videre, men allikevel, det er en god pris på det som er åpen programvare. Protokollene, DNS, noen som vet hva det står for? Dynamic Name Service. Ja, nesten. Så den D-en, det er ikke dynamic her, men det er domain. Altså domene, og så er det name service eller server. Så det går for bra. HTTP, er det noen som tenker på hva det står for da? Det er ikke sånn som vi går rundt og tenker på. Nettadressen. Vi ser det jo først i nettadressen, ja. Hypertext. Ja, det er hypertext som er de to første. Og T-en og P-en er transport protocol. Ofte så er det en P-en. Protokoll da, som gjør det litt enklere for oss. Så det er rett og slett en hypertekst-transportprotokoll. Og hypertekst, det betyr rett og slett ting som er lenket sammen. Og det er en gammel idé. Selv om selve webben, den er jo fra 93. Så i fjor så var det jo stort jubileum. Nå er vi 21 år gamle. Så skal vi holde på med e-post. Og der er det, ja, det er flere protokoller, men vi deler det gjerne i to. Det ene er de som vi bruker til å sende med, og det er SMTP. Og da er det nok en gang, T-en og P-en er transport protocol, og S er simple, og M er mail. Simple mail transport protocol. Og den bruker vi til å sende e-post. Så når dere sender en e-post fra et eller annet sted, så hopper den imellom servere, og de prater SMTP. Det er sendingsdelen, men dere har gjerne lyst til å lese e-post. Og da henter dere e-post. Og det som er viktig å skjønne, det er at om dere logger inn på
Outlook 365 eller Live eller Hotmail eller Gmail eller Yahoo, eller om dere laster ned på deres egen datamaskin eller telefon, så prater man fortsatt en aksessprotokoll som henter e-posten ned. Det der skal vi også prøve. Vi bruker ikke så mye tid på det, og der er det de to der vi ser på. POP-protokollen og IMAP. Vi ser ikke på Exchange. Og det er rett og slett fordi at Exchange er et Windows-produkt som de naturlig nok ikke har portet til Linux. Men Exchange har sin egen protokoll. Så du kan for eksempel en telefon, kan du sette opp til å prate de protokollene der, eller du kan sette den opp til å prate Exchange. Så når jeg henter jobb-e-posten min, så prater den her Linux-telefonen her, Exchange-protokoll. Og det er det som er så gøy med å åpne protokoller, at det går for det samme hvilket operativsystem du har. Du kan prate med alle maskinene der ute. SMB, eller Samba som det heter programvaren, det er et Microsoft-produkt for fildeling på et lukket nettverk egentlig. Så internnettverket ditt hjemme, når veldig ofte da, når TV-en din prater med serveren i kjelleren hvor alle filmene ligger, så er det SMB som er i bunnen. Det er andre varianter, men poenget med den er at det er en velkjent protokoll som finnes på alle operativsystem. Den finnes på Mac, den finnes på Linux, og den finnes selvfølgelig på Windows, for det var de som fant opp den der. Så den skal vi sette opp, og vi skal prøve det, og leke oss med det. Og det er kjempegøy å se hva som fungerer og ikke fungerer. Så skal vi holde på enda mer med filer. Vi skal holde på med FTP, som på en måte er, ja, det er File Transport Protocol, rett og slett for å overføre filer fra en server til en person på en effektiv måte. Det er en eldgammel protokoll, den har masse problemer, men den er uhyre effektiv hvis du skal distribuere mye data. Så det vil oppdage at mange ganger så vil dere, når dere har et operativsystem som skal oppdateres, så kanskje de detter tilbake til å hente fra FTP. Og så har vi den protokollen som ikke er noe protokoll, som jeg kaller skylagring. Den står det ingenting om i læreboka, men vi må prate om det. Hvor mange er det som bruker Dropbox her? Okay. Hva bruker dere som ikke bruker Dropbox da? Ingenting. Hvordan går det an å leve uten? Eksterne harddisker. Jo da, det går an, men jo da. Men veldig mange av oss har en eller annen løsning hvor vi kan laste opp filene våre i det som kalles skyen, og så fordeles det her og synkroniserer seg til alle de datamaskinene vi har, og telefoner overalt. Og der er det ingen definert protokoll. Det betyr at hver enkelt leverandør har implementert sin egen, så Dropbox, de prater sitt språk, oppå en etablert protokoll, og de andre, og så videre og så videre. Så når vi skal prate med skylagring, så skal vi ikke fokusere på protokollen i det hele tatt. Vi skal bare se på hva det er, og så skal vi se på et verktøy som vi kan bruke. Og da skal det selvfølgelig sies at det kan godt tenkes at det der kommer til å feile totalt, altså at det ikke blir noen suksess, fordi at det er umoden programvare. Altså Apache og alt det andre vi skal se på, det er gammelt, og har holdt på i mange år, men den own cloud, den er ny. Så det er, kanskje det virker, kanskje det ikke virker. Så vi prøver litt, like oss litt, se om det blir gøy. Så de her protokollene skal vi gå igjennom, og ja, det er litt sånn her, hvis du er litt åpen til sinns, og prøver å ha lyst til å skjønne hvordan ting fungerer, så er det himla gøy. Da plutselig skjønner du hvorfor nettleseren fungerer sånn som den gjør, og hva feilmeldingene betyr. Du er litt sånn snekker, eller rørlegger, eller ingeniør, bare at du holder på med en datamaskin. Og det her burde jo være gøy for alle sammen. Det finnes ikke teoretisk det her, egentlig. Ok, så for å snakke de protokollene her, så må vi ha programvare. Og det er selvfølgelig masse å velge mellom. Og sånn er det veldig ofte at noen lager noe som de synes er bra, og så oppdager noen andre at ja, det der var bra, men den gjør ikke X. Og så lager de sin nye versjon, for at når du har åpen programvare, så er det lov til å lage en ny versjon. Så da får du programvare X og programvare Y og Z som gjør det samme. Så vi må på en måte prøve å forholde oss til
hovedsakelig det boka forholder seg til, sånn at det blir mulig for dere å lese uten å google dere igjen. Så det gjør vi. Så da ser vi på de her programmene her. Og hvis dere sammenligner de to sidene, så matcher kulepunkt 1 matcher med kulepunkt 1 her, ikke sant? Så hvis vi skal ha DNS, så er det naturlig å bruke noe av det her. Og nå skal jeg peke litt. De som ser på opptak, de ser ikke det, men dere ser det i alle fall. Så bind, det er den mest kjente navnetjeneren. Det er den aller mest kjente, voldsomt mye brukt. Og ja, når dere går på domeneshop og styrer der, så ligger bind i bakgrunnen. Men i domeneshop, jeg vet, er det noen som har brukerdomeneshop? Nei, ok. Men ok, hvis dere hadde satt opp en domene på domeneshop, det er billig, og nå kan privatpersoner få alle domene de vil i Norge. Det er ikke sånn at du må ha organisasjonsnummer lenger. Så hvis dere har lyst på tulling.no, som sikkert er tatt allerede, så er det bare å prøve på domeneshop. Så får du det, koster 100 kroner i året, og så kan du sette opp alt mulig da. Men de har et webgrensesnitt hvor du konfigurerer bind. Det skal ikke vi. Vi skal gjøre det på kommandolinje. Jeg skal argumentere for det senere. Så bind er velkjent. Og så har vi to litt mer ukjente, som jeg synes det er artig å vise dere, fordi at de har et annet design. Og der er jeg jo lærebokforfatteren enig. Og det heter TinyDNS og DNS Cache. Så de to verktøyene her, de gjør det samme som bind til sammen. Og det vil du også oppdage at det er en del sånn filosofi i måten man lager programvare. Man kan ha ett stort program som gjør alt mulig, eller du kan dele det opp i veldig mange små. Og etter hvert nå, når dere holder på litt på kommandolinjen, så vil dere merke at Linux er bygd opp på den måten at det er masse småprogrammer som prater sammen, hovedsakelig. Litt sånn i stil med det her. Det neste store, ekstremt viktige vi skal gjøre, og som dere bør være eksperter på, det er Apache. Apache driver majoriteten av nettstedene i verden. Det går litt opp og ned, hvordan man teller. Noen ganger så er det 80%, og så plutselig så detter det ned på 50. Og da er det fordi at en av de store leverandørene av sånne tjenester har byttet. Men altså, det er majoriteten av nettstedene der ute. Når dere skaffer dere et domene på en sånn, hos domeneshop eller one.com eller hva nå der, så er det Apache som kjører. Og hver gang dere skal gjøre noe avansert med Apache, så snakker man om såkalt HT-access-filer, som rett og slett er konfigurering av Apache. Og det her er ekstremt nyttig å kunne. Veldig godt å ha hvis du skal søke jobb, og veldig godt å ha hvis du skal jobbe med det her på, eller ha det som hobby. Sett opp ditt nettsted. Styr det. E-post. Der skal vi gjøre et sært valg. Og det er dessverre på grunn av læreboka. Det er litt for sært det her. De to-tre store e-postprogrammene på Linux, det er Exim, det som kommer som standard, og så er det Postfix. Og i gamle dager så brukte man noe som heter Sendmail. Men vi skal ikke bruke noe av det der, vi skal være sære, og vi skal bruke Qmail. Qmail er fantastisk, vanvittig bra design, og sikkert og skalerbart og sånne ting, men det er litt få som bruker det. Så vi skal få kose oss virkelig her med å knote. Bruker mye tid på den. Q-popper bruker vi lite tid til. Den tilbyr pop 3. Og så skal vi ha en liten bit med... Ja, den tilbyr kanskje IMA på. Og så skal vi sette opp litt e-postlister. Og da skal vi bruke Easy Mailing List, som det står for, som er knyttet til Q-mail. Det er ikke det folk bruker i dag vanligvis. Bruker litt andre ting. Det kan vi diskutere når vi kommer dit. Så jeg, i løpet av kurset så skal jeg prøve å korrigere boka og si fra hva som liksom er state of the art, men vi har med en lærebok. Samba skal vi kjøre, som altså tilbyr SMB, eller den vanlige fildelingen på et internt nettverk typisk. Det trenger ikke være en internt. Du kan eksponere det til hele verden hvis du vil, og det går helt fint, men det er ikke sånn du vanligvis gjør det. Det blir litt usikkert. De som er mest ivrige, de setter opp FTP. Det viktigste med FTP er faktisk å skjønne det. Om du setter det opp eller nei, det bruker jeg ikke så mye tid på. Og så har vi OwnCloud, som jeg nå endelig klarte å si riktig, som vi skal prøve. Det er ett eller to år gammelt, og er et ordentlig artig prosjekt, som gjør at du kan kjøre Dropbox selv.
Og da sparer du, ja, det er ikke sikkert du sparer så mye penger nå, for det er ikke sikkert du har nok fil til å fylle opp gratis kvota på Dropbox, eller hvordan det er. Ja, det her skal vi gjøre. Hver gang jeg starter kurs, tenker jeg, herregud, skal vi bruke et halvt år på det her? Men det skal vi, og det er hardt arbeid. Og hvis dere kommer ut litt skjevt, ikke gidder å gjøre obligen skikkelig, og så sliter hele veien, så blir det tungt. Men alle som har gjort overliggende, som har gjort de selv da, riktig nok, de går det greit med på eksamen. Så jeg har veldig sånn, ting henger ihop og prøver å guide dere, prøver alt å hjelpe dere, men dere må gjøre jobben selv. Så det jeg glemte å si helt i begynnelsen da, som jeg burde kanskje sagt, som er litt sånn gullerot i det kurset her, at dere får deres egen server. Joho! Riktig nok ikke en boks som dere tar med dere hjem, men dere får en såkalt virtuell server som dere kontrollerer helt selv. Det betyr at dere kan, ok, jeg skal si, drite dere grundig ut, men som regel så klarer jeg å rydde opp. Hvis ikke, så reinstallerer vi hele skiten. Det har jeg aldri gjort. Det har aldri vært nødvendig å gjøre, men siden jeg sa det høyt nå, så må jeg sikkert gjøre det flere ganger det semesteret her. Men dere får altså en egen boks som er helt deres, og som står helt åpent. Det betyr altså at den kan gjøre hva som helst som en server kan gjøre. Det betyr at dere kan sette opp alt mulig annet enn det jeg prater om også. Hvis dere har lyst til å sette opp Minecraft-server, så kan dere prøve det. Altså det er ingen som nekter dere det. Og dere får den serveren i et år. Altså et halvt år etter at kurset er ferdig, så får dere fortsette å leke med den. Men neste høst så sletter jeg alle sammen, og da begynner kurset på nytt. Og det her er et kjempetilbud, for da kan dere sitte og leke selv. Noen tenker, ja, men jeg kan jo kjøre det hjemme, jeg har noe internett der, og jeg har noe hørt om at det er sånn virtualisering, jeg har noe hørt om VirtualBox og VMware, og ja. Poenget er at de boksene her, de står alltid på, de har fast IP, og du kan nå dem når som helst, og alle andre kan nå dem. Så det er på en måte, det er en ordentlig server, det er ikke tull, dere får et ordentlig verktøy. Og det betyr også at vi må oppføre oss ordentlig. Så i fjor for eksempel så fikk vi plutselig telefon fra Uninett, de som har ansvaret for hele universitetssektoren, som lurte på hvorfor den der LPC 147 sendte ut 140 mail, altså 140 000 mail om dagen. Nei! Ja, og det var bare et dårlig passord, ikke sant? Så det må vi også passe på. De voksne der, de oppretter ikke brukere som har dårlig passord. Det må være noe skikkelig, for der ute i verden, det her skal vi lære mer om, men der ute er det masse kriminelle, og de driver og leiter etter servere. En server er penger for dem. Så de gjør alt de kan for å få tak i dem, og de holder på døgnet rundt. Ustoppelig. Fascinerende, vi kunne hatt et eget kurs om det. Men uansett, dere får en sånn egen server, og jeg synes det er kjempekult. Jeg skulle ønske jeg hadde det sånn da jeg studerte. Og jeg håper dere på en måte slår dere løs, og så er jeg der for å berge dere hvis det går gærent. Ja. Ja, nå har jeg pratet sikkerhet allerede. Det kommer jeg til å prate sikkert hver forelesning, rett og slett fordi at det er viktig. Jeg skal prøve å ikke prate så mye om deres personlige sikkerhet og passord som dere skal ha på alle tjenester, men jeg skal prøve å fokusere på serverdrift. Vi har en liten forelesning hvor jeg sammenligner Linux og Windows. Server, som begge to er bra systemer, altså, bare som det er sagt. Og de begynner etter hvert å ligne litt på hverandre. De plukker opp gode ting fra hverandre. En ting som vi prater lite om, fordi at vi ikke får tid til det, men som dere må lese om, det er operativsystem, og hvordan vi bruker filsystemet på et operativsystem, og litt grann om de her prosessene. Dere får rett og slett tre kapitler fra en upublisert bok. Det er ikke kjempelangt, og det er skrevet nesten litt artig på norsk. Det også. For det er litt greit å vite hvordan er det her designet. Og det her operativsystemet som ligger der i bunnen er jo nok et dataprogram. Det er ikke magi, det er ikke Gud. Det er rett og slett en programmerer som har satt seg ned, sikkert mange flere enn en selvfølgelig, men som har satt seg ned og bestemt seg, hva skal skje hvis det og det skjer? Hvis noen leser den samme fila, er det greit? Er det greit at man leser den samme fila? Ja, ikke sant? Ja, det er veldig bra. Det er helt i orden. Men noen må bestemme det. Men hvis du prøver å skrive til samme fil, så er vi alle enige om at det er en dårlig idé. Så derfor har man en låsemekanisme.
Masse sånne ting ligger der i bunnen som vi aldri tenker på. Ok, hvis to prosesser driver og kjører da, altså en datamaskin kan, nå har man fått prosessor som har fire kjerner, så de kan kjøre i prinsippet fire prosesser samtidig, men dere har som regel mange flere enn fire programmer oppe, og i tillegg så kjører operativsystemet en hel masse prosesser, så driver de og bytter på. De bytter bare veldig fort, akkurat sånn som dere tror at dere kan multitaske, men det gjør dere ikke. Dere ser på telefonen, og så ser dere på meg, og så ser dere på... Det er ingen som gjør det enda i alle fall, men poenget er at sånn er det på en datamaskin. Og det der skjer, og det kan jo være greit å bare vite litt om det. Samme filsystemet, hvordan er det egentlig delt? Hvordan finner vi en fil? Hvordan finner vi en bok i en bokhylle? Jo, det spørs litt hvordan, hvor sær vi er. Kanskje vi har sortert på fargen, så husker vi fargen på den boka vi liker. Eller vi har sortert etter titelen på boka, eller forfatteren. Poenget er bare at det er et system der. Og sånn er det også med filsystemet. Så vanligvis så rekker jeg ikke prate om det, og da må dere lese det. Så vi får se. Men det er viktig å kunne litt. Ferdigheter, det er det som på en måte er det dere kan sånn praktisk. Så hva, liksom, hva sitter dere igjen med av ting som dere kan skryte av når dere skal ut og søke jobb? Og som sagt, det er jobber for det her i Molde til og med. Jo, dere har installert, oppdatert og konfigurert programvare flere ganger, så dere begynner å bli kjent med hvordan man gjør det. Det er et helt annet regime enn det dere er vant til på Windows. Et mye bedre et. Dere har lært å starte tjenester og stoppe tjenester og lese konfigurasjonen på nytt. Rett og slett administrere de tjenestene som går på serveren. Rett og slett de protokollene som du skal støtte. Og det er mye rart. Feilsøking, det er en ekstremt viktig ferdighet. Og det er kanskje det som skiller meg fra dere. Dere er flinke til å lese dere også. Det kan til og med tenke seg at dere klarer å google bedre enn meg, at dere har lært noen nye teknikker som ikke har fått meg. Men jeg har erfaring, så når jeg ser en feil, så vet jeg hvordan jeg skal lete. I løpet av det kurset så prøver jeg å lære dere også hvordan man kan lete litt da. For ting har en stygg tendens til å ikke virke. Det er bare sånn det er. Og det vet dere, så når dere har programmert litt, så er det ting som ikke virker. Og det samme er det når man kjører en server. Dere har lært å sikre en server. Når dere får denne serveren fra meg, så har jeg gjort en bitteliten modifikasjon, men ellers så er den åpen. Etter hvert så skal vi prøve å tenke på hva vi skal gjøre for å sikre den. Så hver gang vi setter opp en tjeneste, så må vi tenke over hva er det vi faktisk gjør nå. Setter du opp Apache-feil for eksempel, så kan du eksponere hele filsystemet ditt. Og det er veldig dumt, for at på filsystemet så ligger jo passorda. Riktig nok så er de både salta og hersa, men de ligger nå der. Du vil ikke at det skal være tilgjengelig. Hvis du setter opp en e-posttjener, så kan du plutselig bli misbrukt til å sende spam, selv om du har blokkert tilgangen som brukere, men du kan bruke som et såkalt åpent relé. Det er masse sånne ting som man må ha et bevisst forhold til. Så det skal vi holde på med, og så skal dere ha lært scripting, som også er rett og slett å ta en haug med kommandoer, som rett og slett er bare tekstlinjer, sånn som dere er vant til, putte det i en fil, og kjøre alle sammen i en go. Men da skjønner dere at bare ha linjer nede blir litt dumt, så du må ha noen forløkker, og du må ha noen if-betingelsetester, og litt sånn forskjellig, men det er ikke mye. Det som gjør at dere friker ut, er selvfølgelig at det ser bittelitt annerledes ut enn det gjør i IB151. Men der også er jeg veldig sånn, hva er det dere skal kunne? Ikke så veldig mye nok til å få jobben gjort. Og sånn er det med meg også. Jeg har skripta siden 95 da, sikkert. Men jeg kan ikke alt. Det er himla mye å lære seg, men jeg kan nok til å få jobben gjort. Og jeg har jobbet med det her, og drevet, riktig nok ikke en kjempestor serverpark, det var bare 20 serverer som stod der, men allikevel, 20 maskiner som skal settes opp og konfigureres, og vedlikeholdes og oppdateres, og som er sentrale for de bedriftene som brukte det. Så jobben gjort. Da er vi ferdige? Nei. Se der, ja. Det var en ting til. Verktøykjennskap. Ja, det betyr rett og slett de verktøyene dere kommer til å bruke mest, som dere jobber i. Det er ikke sant, dere setter jo opp Apache og Bind og Samba og alt det der, men de verktøyene dere sitter og jobber i, det er noen andre. For det første, hvem er det som har Windows på laptopen sin eller hjemme? Ja, ok. Altså, det er ingen Mac-bruker her altså. Ja, det er artig. Nei, men det er greit.
For de som har Mac da, de har den fordelen at Mac er Unix. De har Unix i bunnen. Så Mac'ene, de har faktisk en terminalklient som gjør at de på en måte er allerede i Linux-verden. Men vi på Windows, vi må ha litt ekstra programmer for å gjøre det. Så det første vi trenger er Putty. Kjempebra program, selvfølgelig åpen kildekode og gratis og bla bla. Dere kan også, hvis dere har lyst til å betale for å kjøpe noe annet, det anbefaler jeg ikke. En annen ting som er artig er at de her programmene her, de er selvfølgelig portet til telefoner. Så jeg har på den her, så har jeg VX ConnectBot, som er en port av den, som gjør at jeg kan fyre opp og... Så når jeg var på ferie da, for å si sånn, jeg var på ferie i fjor, så ringte de her fra Molde og sa at serverene sto, og så tok jeg opp telefonen min, så koblet jeg meg inn med den der, så kjørte jeg noen kommander, så var jeg ferdig, så kunne jeg fortsette å ha ferie. Så det må vi ha. Vi må putte inn, så det installerer dere på deres egen laptop, og alle datamaskiner nede på labben har det allerede. Men i det kurset her så trenger dere ikke være på labben. Dere kan gjøre det på deres egen laptop, eller på en iPad, eller på en telefon hvis dere vil. Det går like bra. På iPad så bør dere forresten betale. De beste terminalklientene der er så mye bedre at å betale den 40-50 kroner for å få det gode programmet, det er faktisk verdt det. Screen, det skal dere lære å bruke. Det gir deg to ting, vi kommer tilbake til det senere. Det ene er at den gir deg flere vinduer, sånn at du kan holde på med flere forskjellige ting på en innlogging, så du slipper å logge inn og ha masse puttevinduer oppe. Og det andre som gjør at screen er helt fantastisk, det er at hvis du nå sitter på trådløst nett og det går ned, så mister du ikke arbeidet ditt. Så hvis du gjør det direkte i putti, og så mister du forbindelsen, så mister du det du holder på med. Men har du screen oppe, så er det en virtuell sak som går på serveren, som passer på at du aldri mister noe. Og hvis du logger inn igjen på serveren, så fortsetter du akkurat der du slapp. Og særlig her på høyskolen, hvor det trådløse nettverket, i hvert fall i fjor, var veldig sånn av og på. Nå har de oppgradert på 20 her. Men uansett, er du på et dårlig trådløse nettverk, så må du alltid bruke screen. Jeg skal vise dere, og så videre. Bash. Det bruker dere egentlig ikke, for dere ser det ikke, men det er rett og slett den kommandolinjetolkeren som kjører i bakgrunnen. Så når dere får opp kommandolinja, så skriver dere et ord, så blir det ordet tolket av bash, og så skjer det ting. Da kan det ordet være navnet på et program, eller det kan være en kommando i bash. Men det er på en måte skjult for dere, det er bare det svarte vinduet som dere skal få se, eller det hvite. Sudo. Hva er det for noe da? Det består av to ord, SU og DU. Og SU, det står for super user, som altså er root eller administrator, eller hva dere velger å kalle det. Den personen som kan ødelegge alt på datamaskinen, fordi han har tilgang til å gjøre absolutt alt. Så vanligvis når du logger inn, så er du deg selv. Akkurat sånn som dere logger inn her på huset, så er dere bare dere selv. Men fordi at dere faktisk får en server av meg, så må jo dere få tilgang til å gjøre hva som helst, og for å gjøre hva som helst, så bruker dere sudo. Så hvis dere skriver sudo, og så noe bak der, så blir det gjort som om du var superbrukeren. Det skal vi også vise flere ganger, men det der er standard oppsett. Alle bruker det. Poenget er at hvis du logger deg inn som superbruker, eller root da, som det heter på Linux, og noen da får tilgang til din konto, så har du plutselig direkte tilgang til alt. Hvis du glemmer at du har logget inn som root, og så skriver du en kommando som sletter ting, så sletter du alt. Derfor så skal du ha en vane med å bruke sudo, sånn så du er klar over at, ok, nå skal jeg gjøre noe ekstra. Og hvis du glemmer sudo, så får du beskjed om at det der har du ikke lov til. Og så kommer du på, ja da, vi skal bruke sudo. Og så kommer det eneste med det kurset her, som jeg ikke liker. Og det er at jeg ikke rakk å oppdatere læreboka da, egentlig essensielt. Det er at det er noen konflikter med læreboka. Læreboka er god, godt skrevet og alt det der, men det er en del ting. For det første, vi skal aldri, aldri, aldri installere fra kilde. Installere fra kilde, det betyr at du laster ned såkalt kildekode ned på maskinen din, og så kompilerer du det, og så installerer du det. Det skal du aldri, aldri gjøre. Du skal bruke pakkeprogram for å gjøre det. Som er en automatisert prosess som er genial. Men det skal vi altså ikke gjøre. Så når det står det i læreboka, så må jo ikke dere gjøre det.
Det dere kan gjøre, det er å lese hvordan man gjør det, så dere vet at oh ja, vi kan faktisk kompilere programmene selv, altså bygge programmene selv, men vi skal ikke gjøre det. For at i det øyeblikket du gjør det, så forurenser du hele filsystemet med de her filene, for de sprer seg ut overalt. Og hvis du da skal rydde opp etterpå, så er det litt jobb. Men med et pakkeprogram så er det helt automatisk. Så det er den ene tingen. Det andre er at vi bruker en såkalt Linux-distribusjon som heter Debian. Hele poenget er at når dere installerer Linux, så får dere med masse programvare. Når dere installerer for Windows-PC'en, så er det også masse programvare der. Men her er det enda mer. Så kan du velge hva du vil ha, og så videre, og så videre. Men de her pakkes av forskjellige folk, og Debian er de mest kjente, de mest åpne og de mest dugnadsinspirerte. Og Ubuntu, som kanskje noen av dere har hørt om, det håper jeg, det er en Debian-avart. Så når Ubuntu driver og skryter av hvor fantastisk det er gjort, så må dere alltid huske på at de står på skuldrene av Debian. Av noen entusiaster. Læreboka derimot, de bruker Mandrake, som er noen år gammelt, og som var relativt hot da læreboka ble skrevet. Jeg ville ha valgt Debian tilbake da, men uansett. Så det er den tredje tingen, det er at siden vi bruker Debian, så gjør vi ting på Debian-måten. Fordelen med det er at hvis dere googler, så vil dere finne masse treff på hvordan folk gjør det på Debian. Ulempen er at dere må av og til, når dere leser boka, så må dere hoppe over noen steg. Fordi at Debian gjør masse automatisk. Jeg skal prøve å si fra når det skjer, men det er selvfølgelig fryktelig irriterende. For det betyr at dere kan i situasjoner ha fulgt læreboka til punkt og prikke, og så ble det likevel feil. Og da får vi skyte forfatteren av læreboka, eller meg da, som ikke klarte å oppdatere den, en av oss. Men bare vær obs på det. Diverse. Putty har allerede sagt. Binos trenger det. FileZilla kan det også være greit å ha, hvis dere har lyst til å laste opp filer på serveren. Det er jo sånn at den serveren den kan hente filer fra rundt omkring i verden, men hvis du trenger å laste opp for eksempel en tekstfil eller et eller annet på serveren, så er det, eller et bilde for at du skal gjøre noe på Apache, så er det greit å ha FileZilla. Hvis dere installerer FileZilla, så husk å installere FileZilla-klienten, ikke serveren. For det er et valg hvis du klikker på den lenken. Sterke passord. Etter pausen så skal vi sette opp Putty med sånn nøkkelautentisering. Det må vi vise dere. Ja. Og så går det an da, etter hvert som vi kommer i gang. Altså den første uka skal dere lære generell bash-bruk av kommandolinja. Men etter hvert når vi kommer lenger i kurset så blir det jo mer og mer Debian spesifikt. Og da er det laget et sånt her referansekort, hvor alle de viktigste kommandoene står. Og da går det faktisk an å gjøre noe så umoderne som å skrive det ut tosidig, og så bretter du det sammen, så blir det en sånn smal folder, og så har du det ved siden av deg. I stedet for å google og google og google og google hver gang, så kan du av og til tenke på, åja, ja, det står jo her det. Slå opp og bare lese det. Da tror jeg var ferdig. Ja, for det der har jeg sagt. Så da tar jeg og slår av opptaket som jeg ikke finner. Det skjer hver gang. Så tar vi en pause til kvart over.